presenteres av Actimel yoghurtshot. Den lille flasken, full av kroppens gode hjelpere. Og Otrivin Komp, effektiv mot både tett og rennende nese. Den beste make-upen er den som ikke syns. Nye BB Cream fra L'Oréal Paris Nude Magic. Beskyttende og fuktighetsgivende ultralett formel med innkapslede pigmenter som tilpasser seg og jevner ut hudtonen. Nye Nude Magic BB Cream fra L'Oréal Paris. En beskyttende BB Cream som forvandles til make-up. We're worth it. Kjøp Carpe Diems nye album på Rimi for bare 99 kroner. Og få 99 kroner i rabatt på billett til konserten i Oslo Spektrum i mars. Denne sesongen gir vi deg 300 timer direktesendt Champions League-fotball. Opplev alle de 1195 nervepirrende rundene i Formel 1. Over 12 000 slag sender vi årlig fra Nordic Fight Night. Viasat Sport sender 6000 timer direkte som sport i verdensklasse. Vokser med nye leverposteibarn ut i butikker over hele landet. Det feires med en gladnyhet til alle leverposteifans. Kjøp tre bokser stammer og leverpostei og last opp bildet ditt på nett. Da sender vi deg et eget lokk med ditt bilde. Du kan velge blant alle de gule leverposteiboksene. Er dere klare for et nytt oppdrag? Ja! Det er disse to. Barnevakt, det er vel 60 år siden jeg var sist. Hei, hva heter du da? Alexander. Øystein. Det vanskeligste for meg blir å huske navnet. Faktisk egentlig veldig rart at han hogger ved. Han er halvparten av 90-hesten. Hvordan møtte dere hverandre? Vi er flau. Vi er gjerne vil kalle barn. Synd at ikke Beate har fått noen unger, for hun elsker jo unger. Sånn er livet. Kjendisbarnevakten i kveld 20.30 på TV3. Two and a Half Men med Charlie Sheen, Ice Road Truckers og dobbeldose Storage Hunters. Dette og mer etter The Simpsons.